Sportsklubben presenteres av Vips. Frisk og naturlig. Vi står utenfor Buckingham Palace. Og hvilken by er vi? Jeg vet ikke. Det vet du. Nå, hvilken by er vi? Nei, jeg vet ikke. Nei, London? Nei, jeg gidder ikke å prøve engang. Jeg skjønner det. Ja, samme faen. Okay. Ja, det er ikke samme faen, for dette er noe av grunnen til at jeg har utvidet og startet M Travel. Og min første og kanskje eneste kunde, det er deg. Det er korrekt. Jeg skal i hvert fall gamble. Jeg skal skyte med våpen. Nei. Jeg skal drikke på VGs regning. Nei, det skal du ikke. Jeg har allerede laget et program til deg. Det får du vite når du lander i det landet du skal til. Jeg vil ikke avslutte det nå. Ja, kjør. Kjør. Klokka er 3:10 om natta. Vi skal på flybussen. Og har med meg Ole. Det var gutta. Vi er her. Vi er til Gardermoen. Da er det på tide, Ole, at du revealer hvor vi skal. Takk for at du valgte M-Travel. Du skal til Dublin. God tur. That's what I'm talking about. Fy faen, Dublin? Dublin, Irland. Hva er det vi har der, da? We've got Irish coffee. Vi har Conor McGregor. Det er jo ganske fattig land, sånn egentlig. Nei, jeg vet ikke, jeg skal ikke finne her. Ok, siden de fucking nekter å servere meg øl her, siden de ikke serverer noe på hol før klokka 6, så måtte jeg ta saken i egne hender. Ja, bli inn på handicappen. Det går jo under handicappen. Jeg drekker fram alt jeg har av sanser, gjør du ikke det? Noen som har stikket med dasslokket, men det plager ikke oss nevneverdig. Oi! Gaten åpnet for 5 minutter siden, så vi er 25 min igjen. Hva tror du, Mats? Den kommer at du bare setter på et handicap du og drekker av det? Skal jeg være ærlig, så tror jeg ikke Mats bryr seg så mye, ass. Ole, du hadde en øl bak kamera, du også. Du kan jo ikke nekte det. Du har jo hatt deg noen øl, du også. Ditt jævla svin. Men uansett, la reisen begynne. Nå skal vi inn til gaten. Nå er det først Frankfurt, og så er det direkte Dublin. Da sitter vi på flyet på tur til Dublin med Ole. The lads are all ready to smash a few fucking points to Guinness. Touchdown Dublin etter 7 timer i flyet. Gutta er litt trøtte etter det. Ble jo tidlig opp, fordi Mats boka så forbannet tidlig flight. Er det padden? Det er padden. Vel fremme i Dublin. Holder turen fint. Som du vet så er M-Travel et lavprisselskap. Og hvor sparer vi penger? Jo, på transport. Så det vil si at med hverandre prisen så har du ikke noe transport fra flyplassen til byen. Sløser ikke bort penger på offentlig transport? Mener dere ikke at vi bruker penger på offentlig transport, sløser ikke bort penger på taxi og sånn. Hva faen er det han prater om her da, ja? Det vil si ikke noe offentlig transport, offentlig kommunikasjon som tog, buss, taxi. Du må finne deg en annen måte å komme deg til byen på. Lykke til. Åh, herregud. Det her er sånn som er så typisk, Mats. Han skal bare prøve å gjøre det jævlig. Hi guys. I'm wondering, are you going to Dublin Centrum? We are. We're not. Da, hvis folk liksom kan booke reiser gjennom han, også må de gjøre det her, så er det ganske dritt da. Are you going? No, sorry. Problemet er ikke at de kan jo ikke stoppe midt i veien hvis jeg står der og hiker. Hvis hele det opplegget hans er sånn, nå skal du gjøre det uten penger. Nå skal du fikse det. Da får vi se hvor lenge jeg gidder å følge opplegget hans. Hæ? Ikke still deg en plass der du kan hike. Hvor er det jeg liksom? Hi, I was just wondering, are you going to Dublin Centrum? Hun har ikke én person i bil. Nei. Mats er en psykopat, og psykopater har ikke et indre følelsesliv. Are you going to Dublin Centrum? Hi, just wondering, are you going to Dublin Centrum by any chance? Ja, gjerne, godt ja. Hallo. Resultatmessig så går det ikke greit, og jeg gidder ikke å gjøre det her i 20 minutter til. Skal dere til Dublin Centrum? Nei. Jeg er støkk her i Irland, uten en eneste rett quid. Kanskje du må være litt mer charmerende? Litt mer charmerende? Hva faen mener du, Ole? Skal jeg vise pikken her på gata, din jævla pervo? Hallo, er du norske? Ja, ja. Jeg skal rett til Dublin sentrum. Ja, ja. Å, fy faen. Men det er ikke mulig å få en ride ned. Kjør meg til en maxi-taxi. Uff! Det hadde vært digg. Fy faen.
Nå var det et par norske redningsmenn som kom til The Saves. Dere kommet for å feire St. Patrick's Day? Ja, hvor min bue er. Ja, rått! Er det helt kaos, liksom? Har du hørt noe om hvordan det er og sånn? De sier at det skal bli best her i år nok. Fy faen! Ta vare på han. Han klarer seg ikke alene. For St. Patrick's Day, motherfuckers! Hey! Yeah, I'm a Norwegian singer. I don't like to say it myself, but I've... This one? Yes. I have a unique voice, sir. For meg har jeg med det. Hvor pilsen er det, kaller du? Da ankom jeg hotellet, og jeg må si fy faen, det er nice her, ass. Chill lounge. Her blir jeg og gutta sitte og drikke Guinness til krampa tar oss. Jeg hadde virkelig ikke trodd at Mats tok seg råd til et så fint sted som det er. Jeg tenkte at han booker noe som ligner mer på et hjemløst shelter. Og nå er det sånn, dette er ikke egentlig hotellet ditt. Herregud, se Ole smiler som en jævla gris. Er du fornøyd med hotellet? Det er ingenting å si, for du skal ikke sove her. Hva er det kjedeligste å sove på hotell? Det er å være alene. Det er asosialt. Så derfor, min venn, har vi i M-Travel ordnet et flott hostellrom til deg, hvor du skal dele rom med fem andre. Hostell? Hva er det? For dere har ikke boket her. Jo, jeg skal bo her. Du skjønner jo at det er du som fort havner på det hostellet. Det er ikke jeg. Ja, vi får se hvor vi ender med å sove da, Ole. Litt bedre hvis de andre stjæler tingene våre og sånn, da. Nei, vi må betale for hotellet selv. Det er jo greit. Her sparer vi ikke noe på hotellopphold. Det er greit, den rykker du betaler for, Mats. Vi har fem mann her inne, Mats. Så er det 4G. Her er min bagasjeluke. Man detter ikke ut av senga i hvert fall. Jeg har også fått tak i romnøkkelen til Ole. Som står og filmer den driten her, så skal vi sjekke ut rommet hans. Fordi han har jo fått fuckings hotell, han. Mens jeg så på et hostell med fem andre. Så skal vi se hva VGTV gir han, da. Det skal jo nevnes. Ole sin jobb er jo kameramann. Han kunne jo egentlig vært et stativ. Men han får et større rom. Det gjør ikke jeg. Jeg bor på hostell. Her er det rituals. Jeg måtte kjøpe en body gel til 1 euro nede i resepsjonen på mitt hostell. Det er jo en bokser og noen skittende sokker. Vrengt bokser. Det er jo ikke et mysterium at ikke du har dame, Ole. Ellers en king size jævla bed. Vi kunne vært to mann som sover her. Du holder et kamera, og så sier du sånn... Nå burde du kanskje ikke drekke. Det er bokstavlig at det eneste har sagt til meg. La oss se hva Ole har kastet deg i søpla, da. Det er syke jævel. Du drekker underberger når du har liksom fri fra meg. Det blir faen for dumt, ass. Ja, jeg håper du er glad i å danse, for nå skal du på Irish Dance Party. Det er folkemusikk, det er dans, du kan lære dans, det er veldig bra, men jeg håper også at du forsøker å lære de andre danser, og at du kjører dine egne dance moves. Kan jeg få lov til å be om dinosaur-dansen din? Ja, takk. Det er bedre enn å finne noen å hype med gratis. Er det danseopplæring, eller er det bare at alle bare danser, da? Jeg liker jo egentlig å danse og sprette rundt og sånn. Jeg synes jo det er moro, men her så ble det litt sånn annerledes setting. Det var litt mer rart. Jeg skjønte liksom ikke så mye av det hun irske dama som tok styringen sa. Da var det bare plutselig det move, og så var det over på et nytt move. Så jeg fikk liksom ikke holdt... altså det ble bare virkelig at jeg bare hoppet rundt og gjorde helt feil greier. Kan jeg få lov til å be om dinosaur-dansen? Oi, det skulle jeg gjort, ja. Stemmer. Nei, det ble ikke noen dinosaur der inne, men det passet jo ikke helt heller. Skulle jeg bare fyrt opp den liksom midt under seansen, det hadde blitt helt merkelig. Da hadde jeg fått en Guinness kylt opp i trynet. Du er jo i Irland, og da
er jo i Irland. Ja, som jeg ikke vet det. Og hva passer da bedre å spise enn fish and chips? Ja, ok. Det strengt tatt hører jo til England, men det er nære nok, og jeg vet hva slags anstrengt forhold du har til fisk. Nå skal du lære deg å spise fisk. Dette er en del av din kulturelle utdanning. Og for å si det sånn, hvis ikke du spiser opp maten din, så får du ikke billett hjem. Bon appetit! Det er jo ikke hjemlandet til fish and chips det her. England er hjemlandet til fish and chips. Vi er på siden av England. Er han dum som et brød, eller? Så som Mats vet, og antageligvis grunnen til at han gir den challengen her, det er fordi jeg ikke er gira på fisk. Eller ikke gira på fisk, jeg liker ikke fisk. Da har jeg fått bestillingen at det lukter fisk ut av posen. Åh, det er bad, ass. Det er ganske tjukt støkke fisk. Åh, det er mye fisk inne der. Dette her, det er kun en litt mykere kyllingnugget. Jeg blir ikke kvalm. Jeg må ikke spy. Det er fish and chips, Oscar. Hold kjeft, Ole. Ok, siste biten nå går. Skål. Det er mure. Hva mener du, fries? Nei, Ole, du skulle... Ja, men det er jo et humoristisk grep for å skape innhold. Ingen gidder å se på meg sitte og spise fisk i 15 minutter. Så vi skal bare fake? Det må jo være et virkemiddel her inne, Ole. Men sånn, da gjør jeg challengen, Mats. Ja, altså, vi er egentlig ikke ferdige her. Kan vi sikre på fylla da, eller? Kan vi gå og ta oss en pint med Guinness nå, Ole? Jeg har hatt en 12-timers på puta, så jeg er greit utvilt, og endelig er det St. Patrick. Hvordan var hostellet? Hostellet var... De skulle ha betalt for jævlig mye småting, som håndkle, sjampo... Ja, det koster jo, det koster liksom 30-40 spenn, altså jeg har ikke snakket om mange kroner, men det er bare irriterende at det er sånn vi må fikse, eller jeg må fikse. Så Ole, med det sagt, let's find the pub! Men Mats har en videobeskjed til deg først. Det er St. Patrick's Day. Alle klær seg grønt. Du har sikkert glemt å pakke med noe grønt, så jeg har pakket med noe for deg. Ole vil nå gi deg et kostyme om du vil. Som passer helt perfekt! Rød drakt? Rød har jo ikke noe med St. Patrick's å gjøre i det hele tatt. Så jeg skal bare ta på meg den nå, da? Eller kan vi stikke til puben når jeg tar på meg den på dassen? Ja, hvordan faen skal jeg ta den på nå? Er det farlig å ha rødt også på St. Patrick's Day? Could I ask you, you don't think I would get beaten down or anything since I'm going in red? No. Lots of people are dressed up today. Yeah. Jeg tar på meg jakka, ass, og så... Da må du ha jakka under. Nei, jeg skal ikke ha jakka under. Det er sånne drakter vi egentlig skal ha, sånn som de grønne her har. Dress in red? Yeah, it's fucked up. Sorry, guys. You like a movie star? I wouldn't say that. What does that have to do with anything in Ireland? Her går paraden. Her er det mulig å gå, ass. Her er det mulig å gå. That's my guy right here! Nå approacher vi Bargata, Tempelbar. Det er her... Dette er vel verdens lengste bargate, eller en av de. Ole prøver å nekte meg en pint. Du er ikke akkurat i St. Patrick's Day-humør, hører jeg, Ole? Nei, thanks. Om noen blir å banke meg? Folk begynner å si sånn, feil farge, kompis. Hvis jeg havner i slåsskamp, Ole, så er det faen meg best for at du filmer det. Det er ikke sånn, legg ned kamera fordi du tror jeg... Hvis jeg dauer, så skal det filmes. Nå er planen, jeg skal opp på skuldra til Ole. Jeg synes det er jævlig kjedelig, ass. Det blir som at jeg har 17. mai i tog uten at det bare med støggere klær. Jeg skjønner ikke referansene, liksom. Vi i M-Travel, vi liker at våre kunder spiller på sine styrker. Og det skal du nå få lov til å gjøre. Du er en mester i chugging, så nå skal du lage et skilt hvor du da skal utfordre irene i å chugge raskest. Hvis du ikke vinner alle kampene her, så blir jeg skuffa. Ok, så det blir en Guinness-drikkekunk. Ok.
Ok, da har vi kommet oss til en av Dublins mest trafikate og trafikerte bargater. Jeg har laget et skilt, så nå skal vi bare finne noen som spanderer en Guinness på oss og tar en konkurranse. Og så får vi se da. Just the closest bar, the pub, closest pub, or the loser pays for the winner. And yeah, so you guys want to go? You're fast? Let's give it a try. Yeah sure. Well, Norway TV! Så snakker vi, boys. Oscar! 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 Oh, we got a champion! Fucking hell! Oh, fy faen! Damn, you're fast! Alright, Oscar, what the fuck was good with that? Yeah, no, my early game was off. I got the sips all wrong. Nei, jeg synes egentlig det går greit. Altså, jeg har ikke så mye stolthet i det at jeg drikker fort. Det er ikke der mine styrker ligger. Jeg er en god person, Ole. Det er der mine styrker er. Personligheten min. Og mine grunnverdier. Nei, det her har vært... Det har vært jævlig bra i sin hele tid. Altså, hadde det ikke vært for de utfordringene til Mats, så hadde jeg nådd opp en ternekast 4. Så skal det bli jævlig digg å komme seg tilbake til Norge. Så bare komme seg hjem og bare ta det helt med noe når det skal bli jævlig digg, ass. Ja, er det greit, eller? Jeg ser på deg, jeg får bekreftelse.